Jeg har vært en del av et lag i 25 år. Og vet at det ikke bare dem med drakta på som er en del av laget. Det er også alle de andre som bidrar. De som sørger for at man rekker mesterskapet. Som tar alle utfordringer med et smil. Og som sjekker at tallene stemmer. Takk for all innsatsen dere legger ned. Det gjør at vi kan drive med det vi liker aller best.